24 år gamle Lars var på fylla i går, og er på ingen måte uthvilt. Vennene vil nok si at han er en fullspekka idiot når det gjelder alt, egentlig. Men Lars kjører på med friskt mot. Litt sånn flåklypa, eller? Spør vennene dine, så er jeg mye enig at det er en fullspekka idiot når det gjelder alt. Jeg trenger en idiot til. Det er det som er perfekt. Idiot som liker å ha det gøy. Jeg har en tendens til å bli frem sånn, ja. Jeg er gitt. Hvordan er formen? Ikke så bra. Hva har du holdt på med nå, Lars? Jeg har vært på fylla. Fylla? Ja, uplanet. Der og da så var det en god idé å drikke i går. Det var en god idé å ta shots etterpå også. Men i ettertid... Individet som sitter her nå synes ikke det var en god idé. Så hun blekka ut i natt. Du blekka ut, ja. Ja, så veldig kos. Ja, deilig det. Men, hvordan er det liksom vanlige forberedelser for deg? For en, Ja, for en date. Ja, det er daglig. Sånn, blekka tulla, klar for ditt. Så fly med sånn dagen etterpå, så det er 100%. Det er kjempetrett. Men skal vi se bort til barna her om vi kan... kurere gårdsdagen litt. Ja. På. Ja! Her er det en pasient. Pasient? Å, så koselig. Hei. Hei, sånn. Karoline. Lars. Hyggelig. Hyggelig. Ja. Ja. Er du nervøs? Ja. Jeg har fått inn med hangover for i går, så det går fint. Start med å altså. Bra start. Ja. Det første han sa var at han var fyllesyk. Så jeg bare, ok. Så han virket litt redusert. Hvor er du fra? Gudbrandsdalen. Gudbrandsdalen. Har du dialekt? Tror du? Ja, du har det. Å nei, jeg tror ikke skjønner. Okay, men bor du der nå, liksom? Nei, jeg studerer i Trondheim. Oi, ser jeg? Jeg også. Gjør du? Så gøy. Men hvor du kommer fra? Jeg kommer egentlig fra Brumunddal. Brumunddalen, ja. Har du hørt om det? Kjempe av Gudbrandsdalen. Ja, men jeg vet ikke hvor det ligger. Vet du hva? Nei. Det er jo rett oppover. Er det nærme, liksom? Nei. Er det? Det er nord for Lillehammer. Alt nord for Lillehammer opp til Dombås er Gudbrandsdalen. Er det typ med liksom... øyer? Det er ikke så langt unna, for de snakker litt likt som dere, gjør ikke det? Ja, altså Gudbrandsdalen er en lang dal. Gudbrandsdalen ligger... Vinstra? Jeg tror jeg kjører gjennom der når jeg skal til Trondheim, liksom. Ja. Ok! Jeg trodde det lå sånn langt nede i Norge, liksom. Men det lå visst mellom Trondheim og... Lillehammer, tror jeg. Ja, fadderen min kjøper Gudbrandsdalen. Fadderen din? Ja. Ah, ja. Fadderen din? Få høre. Faen, ja. Er du litt skvettende i dag, eller? Litt nervøs når du kommer her, da. Nå opp på hesten, da. Men bordet er klart, så dere kan bli med. Yes! Hva er det du heter igjen? Lars? Lars, ja. Men du binget hele første... Nei, ikke hele, men jeg og søsteren min var sånn, ok. Nå må du finne ut hva du skal gjøre, liksom, hva du skal være på. Så... Det hørtes gal ut med tanke på at du har sett hele sesong 1. Har du sett Binja, første date-sesongen? Åh, at du orker! Det er gøy, da! Det er jo så klein! Ja, det er dritklein. Det er sånn kleint gøy, liksom. Sjuke folk binge før en skal på en første date. Synes du ikke det er gøy? Jo, jeg synes det. Det er mer kjær, liksom. Jeg synes alt er litt gøy. Ja, det er dritgøy. Ja, men lall likevel. Å, du sier lall. Ja. Jeg sier lall. Sier lall? Ja. Ja, jeg er sånn dialektforvirret, for nå bor jeg meg fra Stavanger. Ja. Bor i Trondheim. Har venner fra sånn Håbrand, så nå blir jeg sånn... Plutselig sier jeg sjø, liksom. Sånn, ja, bra det, sjø. Veldig gøy at du var dialektforvirret. Jeg er det sjø, det.